Faktiskt det otroligt att jag ska kunna tåsa som jag gör. Det slett ikke vel skåren for tungobanden. Iverhøver ikke. Jeg har alltid vært tungur for malen, akkurat som Moses var. Og fyrir stemmer jeg en ta. Det stemmer jeg så illa som nekar som du iverhøver hever seg stemmer. Lukka ringt, altså det var en trobløyge som fullstendig har lamma i meg. Men ikke langkur. Jesus grøtte meg fra stemming. Han nærst vi meg. Tvær menn bau for meg, salva av meg og bau for meg, og jeg smalt ned under andanen. Kom og i transo, eller så. Så at jeg sa i andanen, jeg sa rymdene, eller sånn her, oppi sa stjødnene der, og så kom en stor hånd forbo i stjødnene der. Og den hånden kom til morgen og nærm ved meg her, og en kraft kom inn her, og alt lammaist, tungan og nervar og muskler og alt lamma, ja, faktisk lammaist først. Det var akkurat som man, kjenslan som ferdig har man ikke tannlagna. Og så ble det stimbra, hver nerv ble stimbra, og jeg fikk kunstig en andadrått her, og jeg tivai, og nervene stimbra oss her til alt tidrei. Tungan og nervene, og dette ferdeist herifra, iver her og til, og hadde arbeidet bare. Ja, hvert arbeidet, jeg hadde andre arbeidet på meg. Men jeg la her, flætur. Tar oss mye opp at så angi tropløy at tåsa. Fantastisk. Og til å bli bygd for meg i Jesu Kristi navn, jeg tar min frelst om mannen. Så hver andre gjør det til, ja, du kan si til Satan alt hva du vil. Det er et utspott. Det må du ta opp ved god. Den kampen må du ta opp ved god. Men jeg har bygd Jesus grøtt med faktisk som jeg var smadranker. Og her ble vi grøtter. Det ble bygd for meg i Jesu navnet, og jeg ble grøtter. Så takk og lov. Halleluja. Hikk. Jeg arbeider ikke ved Bibelen, men jeg har haft troblogger ved hjertan, så det er for å renne, og det har vi gjort kvalt, og det må jeg gjøre hver viko. Jeg må passe på meg til at jeg har rørst med for løyte siste 12 årene, og sitte fornek. Jeg har sittet i arbeidet, og så har vi sittet ved Bibelen, begge årene ferdig til arbeids, og lengt ut av kveldene her, og i åravus, og nå føler jeg det av hjertan. Men renne jeg tror jeg 4 kilometer så løsning at pulsen får opp, hjertet fra doka, og at det er så følger til at stinkeren til at treen i hjertet, han minkar, og jeg orsker bedre. Så det må jeg gjøre. Man skal også bruke visdom ut i hele kjennøyt. Jeg ser bare en fitta lytla King James. Han så David Daniels, han visste jo altså her, hette han som han brukar i hans her, til han gjør hans her video. Og han vi hefte et link hver man kunne få seg her, så jeg kjøpte meg tvær, et sånn her mini-kompakt bibler, og jeg er for å bruke briller, køyrebriller, men jeg synes ikke enn vel å lese, jeg synes ikke vel å lese til, etter rattelig smått. Og så det tema for en annen bibel, jeg for å bedre sier, hver er for å genje en tur, det har vi alltid gjort, genje tur rundt om Tofta vatten og sånt. Da må vi reilig ha bibelene vi, og så ha en bønnerstund, og tenke mannakåten til å bia, og ha en personlige løte. Herren har løtt meg atter inn i dette her, vi er genga vandra vi herranon og i eimukt, og i løydelete. Det hever kanskje eikjent med nok som negv og negv sørste årene. Kanskje særlig så gjerne begynner på bibelarbeidet til det her vi at kjempa som en løva og bare berjast og alt det her. Og ja, nekka som kanskje du kan si Luther gjør det. Og ikke ekkert negv opp til Luther. Vi kunne takka gode for Luther var så sannelig en gava til ikke bare Vesterheim, men heimen.
Takk god for hans av halva i munn. Hans av halva i munn var en gava til at han vestrøymen. Fruja okkom fra sataniskum bondum. Så at han brukte sånn av halva i munn og i bardeia og møte ønskapet og liggen. Er det ønskapet å gjøre det? Men det er gaska. Men det må folk stå og suttja. Og ja, men det er et her at man gjør det alt godt om det. Det gjør det Jesus Øysten og Paulus og Peter tar fort ikke for å si noen ting. Ta i tørveren vær, ta i tørvei. Ta i helvetes baden, sier Paulus, vi Elimas. Ja, tutt. Djevelsens baden. Det er djevelsens baden. Og hva sier Peter, vi så min galda kall? Pening og tung glætest vidt her. Thy money perish with thee. Og Jesus og Matteus 23. Og så videre. Og Elia, og her i fjallene, tar han kallet ned eld, ned offre. Han spotta i Baals profetene. Spotta i dør. Det stendte svart på kvitt, han spotta i dør. Og alt det. Men, jeg skal si det til. Herren løye meg nå atret her, vårt kvært. Hatt er akkurat som å trene seg i krutje og alt det her, da affektast. Men en maver kan ikke bare være en bardiasekkur. Du måste også være en friar maver. David, han skulle bygge gode templer, han slapp ikke til, han er uthelt for en blå. Men sonen han skulle være en friar maver. Det var Salomon. Han valgte god til at bygge templer og alt det, og medan han var kongur ta neid Israel fri, som ganske omgående fyrr. Og ta i King James var kongur i Bretlandet. Han var først kongur i Skottlandet. James satte kongur av Skottlandet, så ble han kongur av Bretlandet. Han ble første James kongur av Bretlandet. Og under honom ble England og Skottland samøyna, og Union Jack flagget ble til. Det var under King James. Første 1600-tallet. Og han ble kallet av Bretlands Salomon-konkur. Tog at han stjøtna i vuslia. Han stjøtna i vuslia. Han stjøtna ikke vust. Vust stjøtna i han, men han stjøtna i kvosso vuslia. Hattet de kan se for. Til tog jeg først er for snævust. Sast du, hatt og hatta som han gjør det, hatta var vust. Det var vust. Men hvordan stjøtna i han? Han stjøtna i øyne til annan hatt. Han kunne ha stjøtna darsamlige, byteslige. Nei, han stjøtna i vuslige, vuslige. Så at vi har det her i førskolen, men vi do ikke føre det i og bruke det konsekvent, og gjøre mån at du som vust, og at det som gjørst vuslige. Det måner av tog. Det øyer være måner av tog. Og det det i førskolen King James. Ikke til å si. Hikk. Det som Herren vil løyte meg til og give meg av nødjon, til det her. Jamaica 6-8, la meg lese det i føreskrift King James. Jeg har det her lite i ensko. Mika 6-8. Hva det, Mika? Han lät mig ikke finne seg. Mika 6-8. Mika 6-8. Han er sunt her og mevor, hva godt. Og hva krever Herren av her, utan at gjøre
rattlatligane, at gera, inna, virka, rattlatligane. Du måst inna og virka og gera rattlatligane, og at elska miskunn, og at genga ei mjukeliane vid tunnen gode. Han er sunt her og med vår hva er godt, og hva er godt til hetta. Og hva krever Herren av der? Han krever dette av okkom. At gera rattlatligane til at elska rattvise, at gera det som er ratt, ikke søkka nir i avrattvise synd, og avrattvise. Nei, at gera rattlatligane, og at elska miskunn, og at genga, vandra, ferast, liva, genga, ei mjukeliane, og ei mukt, ikkje i stoltløyga, men i ei mukt, vi tøyne gode. Og viser ut hui at han ei mukten, til det som skal ei kjenne okkon, og ut hui ei muktene sagt du, hatt i Guds natur, til frigjør, ikkje strøy konstant, men så skal være, men man må også lære seg til at ikke teka alle kamper opp, leta sommerkamper færa forboi, hatt det ikke mer ikke av, hatt det ikke ta verst, men velja seg kampene og berjas tøyr vi visdømme. Det stender om David at han gikk fram, og han vaks ur visdømme, og han var viser. Han var salvavur, du veist, men medan han var salvar, han måtte boja etter sin stjøtnartøy til at Saul rykte. Og David boja her 6 år, og i Adullam hettlen, og han var salvar, men han slapp ikke rujtja. Da jeg sier rujtja, så er det som en kongur gjør. Han slapp ikke rujtja. Rein, regeri av danskun, ta det rujtja av førskun. Det merker ikke alt det samme. Råa er ikke rujtja. Rujtja er ikke råa. En kongur rujtjer. Han slapp ikke rujtja, men han sa tøy kom, og medan het her stod på, så fyrrøyga Herren han. Han fyrrøyga han, og lærte han opp. Herren var vi honom, og Herren var ferden fra Saule. La meg lese til i engelsk King James. He hath showed thee, O man, what is good, and what doth the Lord require of thee, but to do justly. To do justly. Alt som du gjerst, skal du gjøre rattviseliane, eller rattlatligane. Rattlatligane, ja. Ikke rattviseliane, men at lata til hvordan du gjerst. Ikke lata så. Hvordan det du leter? Ja, det sier utlendingar, ikke lauta sånne. Til hvordan du gjerst. Ratt lete til hvordan du gjerst under gjerningar. Justice til å få eller vise rattvise. Men at vise rattvise, ta i gjerra stendet framafyr, så det hvordan du gjerst av ting. Det ikke bare det som du hever til hvordan du handlar. Og dette hvordan Gud vil at vi skulle handla. Vi skulle inna og gjerra rattlatligane. Do justly. And to love mercy. Elska miskunn. Det vil Herren, til det gjer Herren. Han ikke søgner av fyrirgjeva. Det stender oss om til at Herren, ta Moses be Herren søgna seg sånne dult. Og så heldur man til at nå for akkurat søgna seg sånne dult, Herren åpenberer bare for han er. Og hvordan er Herren? Exodus 34. Moses ber han søgna seg sånne dult, han sier at du kanst ikke sutja meg, men jeg skal halda mine hånd hiljande, og du skal stande i en kliv, klettarens, kletterkloven fyrir mer. Her kunne Moses standa. Vi kunne standa her som kletteren, Guds klettur Kristus ble kloven, her som han sa svarero, her som han ble neldra krossen. Vi kunne standa under krossens fullgjørda verskje.
Her kunne vi standa gømt og suttja god, oppleva god, ha samfunnet god, komma til feiren. Halleluja. Ja. 33 fra vers 20. Exodus 33, og han sier, du kan ikke suttja anlitt mot til at det skal ikke mer suttja med å liva. Og Herren sier, så det et plass tja mer, det et plass tja mer. Og du skal standa opp ja en klette. Så det ikke tilfeldig året her. Du kan ikke brøyda klette til en hammer. Det skal være klette. Thou shalt stand upon a rock. Hvert år tja gode skal være rett tutt. Og det skal bare av, med mun durd fer fram vi, at jeg vil seta til i en kliv av kletten, og jeg vil dekka til ved mun i hånd, med en fer fram vi. Og jeg vil tekka bort mun i hånd, og du skal sjå mun i bakparstar, men mot anlid skal øyvera se. Så leser vi i kapitel 4, vers 6, og Herren fører fram vi framfor honom, og kunngjør det. Herren god, miskunnar fotler og nøyesamur, merciful and gracious. Miskunnar fotler og nøyesamur, lengmauer, og rujtelier og gauseme til gasko og sannløyga. Det Herren. Tøy det at vi må elska miskun. Elska miskun, til at elska og virksomhet at miskun som vi har nåte, møtidje og smakka. Vi har smakka og kjenne at Herren gaur, at han vil være på miskunnsamer. Tøy skulle vi være miskunnsamer og miskunnså møtvis hver øren. Det anna bøy til at vi skulle elska nasta okkara som okken sjálv. Men fyrsta bøy at elska skal til Herren godtøyn. Men Johannes brev lærer okken der, hvis vi hæt okkara brauer, så det myskrenon. Så vi kunne ikke hæt okkara brauer. Men det allikevel av oss folk som vi godt kunne skudja. Og merke okken handan mannen, og hesten farligur. Handan her, skudja handan. Og enda støyta som vi utrokkara mittu. Og falslærere, det har ikke vi handan å reagere. Bæg for sjølvan, og sitter vi andre røysene, hvis det en falslærere. Men så måste du vite hva sånn lærere Så måste du være sånn du vitande, og det må være satt som du dømer om. Grønnsaner her, heter innanfor, heter utanfyrir. Her har vi ikke samfunnet vi sier her, her sier utanfyrir. Jesus only, utanfyrir. Og så vi gjør. Så noe annet som Herren giver meg til hatt av å ta fyrra, men i samme tråd. Til om at vi kærløyga, noen sånn kærløyga. Kolosserbrevet, 3 fra 12. Kolosserbrevet 3 fra 12. Fra 12. Høyr. Lætest ui tessvegna, som minner utvalgt og gods, høylavo og hot elskavo, innan gømslur av miskunnum, innan gømslur, bowels of mercies, innan gømslur, bowels i flertal, innan gømslur. Det har vi indrinja gjerra. Vilene, det som du har i bøtjennom. Det som du gøyber inn, så har vi bare tyttet som innangåmsler. I tungt skriva vil og intur og alt sånne. Innangåmsler av miskunnon, gøsko, løytelæti av sinne, eimjugløyka, lengtmøv. Dette gav Herren mer. Det gav som kvart anna. Akkurat da jeg finnes så lykkelig bøyblene her, blir jeg brukerne og Herren møtte meg, Herren steggar meg, Herren lukka som breid meg og sier, stegga lukka av, jeg nekka vysa der, læra meg at, det er ikke at man har glemt nekka, men han vil friska nekka opp. Det er viktig å være ei mjukur.
Og det er David øysene være. Det er David øysene være. Og det stender i årtukken 28 henne rattviso. Djarver som en leiva. Det at her vi at vera bliva djarver og kunna berjast kampanar ta der koma. Så du til nekka som løyper opp en styrke. Hon kommer knapplega innan fra andan. Men det som jeg kjenner det til dagligt og annars ta jeg ikke til frigjør, lengmøv, gøska, miskunn. Du ikke harjarstavur. Du ikke avfyrgjevande. Du bært ikke agg. Du hetar ikke. Du innskjer ikke folk ikke ilt. Utan det Paulus sier om Alexander, god løn i honom samsvarende hans verk. God løn i honom samsvarende hans verk. Det sommer, du vet, altså, ordentlige ønder, du vet, var god løn i honom samsvarende hans verk. Og så videre, men det her grøn og middelen, Jeramona, du vet, grøn og middelen. Ja, men det nekka som jeg kjenner okkur til Guds natur. Men Guds natur ikke bare til at han bare kærløyge, men han kærløyge, men han også høylaløyge og strengløyge. Øysene. Og Hebreabrevet sier okkur til et rævelig ting å falle inn i hendrins livande Guds. Det at oppleva hans av røye, hvis du hever østan. Og da begynner Hebreabrevet vi i kapitel 3, vers 15, at han tåsar om ta tyrra av Herren i øyemørsene. Hvordan det stender atter og atter at Herren at tar tyrra av han til fyrstnes, øst og han til vrøye, og Herren var ytler, og rev seg i falskje. Herren den samme i det, og i Nødja testamentet, og i kyrkjene, og i Jerusalem, drep Herren Ananias og Safiro. Og i kyrkjetøyene, at han og Jesu blod var uthelt og bor opp glimmals og hele antevang. Nødja testamentet var byrja. Nødja testamentet var tøyen, kyrkjan var født, 18 kvitsun og alt det. Hent i hatta. Og Jesus avværer øysene, menighetene og tøya tøyru, at de tolto, i møte til at de tolto Jesubel. Og han sier, jeg får at døme henne og kaste henne henne sjukralevo. Og bøtene henne er for å drepe. Det andal i deg, men det øyne til at de får gode møte seg. Han dømer deg. Vi ber øynene og øren. Ja. Det så. Hikk. Men hikk. Nå det her vi leser her. Innan gamslur av miskunnon, gøsko, lydelett av sinne, eimjugløyga, lengmøv. La meg lese atter. Lettest ut hessvegna. Som hinner utvalgte gods, høylave og hotelskavo. Innan gamslur av miskunnon, gøsko, lydelett av sinne, eimjugløyga, lengmøv. Berande iver, vi kvar øron, og fyrgjevande kvar øron, nekkar mevor heve kærumal i møtenøkron. Vi skulle bære iver vi kvar øron, og fyrgjeva kvar øron. Og velja til øysene til vårt at onker eurattar til, så i kjøten og først og bøynamen at spørsja det til hvordan du skal svære atter og ganske hevna og sånn ekka. Men du ærlig og eimjukur og vender deg til Herren, så sier han, det skal du ikke gjøre. Neste for du tåsa vi kommande, selv om det var han som avrattet det, så tek det bare på det. Si to, omber meg for hvis jeg har avrattet det. Selv om du mener at det gjør du egentlig ikke. Hin avrattet det. Men ikke dvelja av tog.
Lät det færa. Sars du. Så løs at knapplega så, hva hender da? Ta ventes nekka. Ta fær hin, nekka, hin fær Guds anda in asi. Guds ande fyrir ta at sannføra han at hvordan han gjør det. Og Guds ande fyrir sånn at det øyder at sauna eldgløver av fudgendatøyen. Det som hender til at det kommer eldgløver av ikke til fudgenda, men hin personen. Jo, fudgenden, det stender altså. Rom 12, 20. Tess vegna fudgendatøyen hungre, før han. Han tiste, djeven og drekka, det akkurat det som David gjør det. Da du sikra Agag og folk kan sier, du har bare drept. Nei, sier David. Bjør dem inn, gjør dem netta. Og ta gjør det der. Og du forstår ikke av det hele. Sier du? Hatt det som skal eikjenne noen. Ikke, ja. Han tiste, djeven og drekka, tog at og i såløs at gjera, skal du haupa kål av elde av høver hans. At det fudgenden, du var kjemmer med til i ønskapet, ta du sverar attor og i gasko og i andans frukton og i andans natur, Guds natur. Sverar bare attor vi gauon. Som da stendur, ver ikkje ivervunnen av ytlun, men vinn iver ytlun vi gauon. Ta du sverar attor vi gauon, så vinner du av ytlun. Ta gaua sterskare. Ta arbeid i godknappligane, og ta eldgløvnar til heile andans sannføring, som knapplega virkar inn at han som eurata i til. Men først to attor og sverar attor etter som skuffo, så fyrir nekka øntu gongt. Så er jo Satan vunnet. Men allikevel, og ta det at her vi diskutera og tås sannløygan og så lignen stent, lignen rævur, og du kommer inn og sier sannløygan. Det kan leve harsht. Men, og sværer onkur attor, så sværer du attor, du veist. Men ta det egentlig svør mot svør. Og ta svøret du tar brukar til Guds år, Guds år, Guds år, Guds år. Ja. Og det er også det som Jesus gjør det. Og han vant vårt vi er svære attor, og at grøyna rett, og skilja det rett, og kunne tala til rett år. Og som setter tingene på plass. Ja. Men allikevel svære at vi gavun, så vinner vi. Det er fantastisk dette. Attor til Kolosserbrev 3. Hikk, vers 13. Berandi iver vi kvar øron og fyrgjevande kvar øron, nekkar mevor heve kærumal i møtenøkron. Så sier han, enta ønso Kristus fyrgjev tikkun, såleis øysene gjerri tid. Så som vi da finner fyrgjeng fra Kristi, såleis skulle vi fyrgjeva øron. Ja, fyrgjeva. Vilja fyrgjeva, søkja til. Og egentlig bare, du vet, ikke dvelja av, eller dvelja vi til som var gjørst okkon, men lette det færre. Og som vi løser Johan, jeg sverre at vi gauon. Såleis den kommer god i middelen til og tøyn fudgjenta. Og ta eldgløvnar til hansara kraft som tar kommer råhan til fudgjenta. Og god börjar att sannföra och sätta hans tankar och hans motiv och hans hjärta på plats. Och till en eldur. Ta för god att bärgast. Så när ger du löv du god från mig. Och det ständer oss i Hebreerbrevet, hävn är inte till kun självar. Men du att mer har hämnden till, säger Herren. Så vi skulle inte hävna okkon, men lov Herren fra meg. Og det gjør vi at geng i andanen,
Jeg sver at vi gav, ta vi kanskje enda allan ratten til at lost fra tungobanden og sagt han rikvo. Men det er bare ikke lost. Sagt du, hette her, jeg vil si, hette her allikevel i öllum dagligum samskifte. Ja. I öllum dagligum samskifte så sværer man aftur såløsnar. Grundleggjande. Men onkundi kan man få så slukt fra andre, men det som du sier, hva du sier, det må komme fra andans frie fyrst, andans nærvero, andans løyve, og det som må fylla til i utgangspunkten til miskunn og nøye og kærløyge og det. Men hvis anden så djevet der et år, og det kan godt være fordømende eller avtalende, harstande, rattløyende. Men det må ikke være for at hun holder. Men det djevet av andan, så det anden som taler, og ta vårt bæg til det, og han som du tås av vi, etla teg, det kan også være en høy månehøyt, som du tås av vi ta. Alt kjenner det, alt føler det. Tog det Guds ande som tar ryser opp ut her, og du taler fra andan, så kjennes det. Det er neste, hvert mann er hjerte. De som overhøver sånn til aller fjerneste, de er sannført. De som futjendar, og i møte, de er øst, de er au, og de bare spinner opp morliken og ditten datten. Hatta kan også ni hente oss til. Så det er en balansegongt. Det er en balansegongt. Man gjør mån av tingene. Men hette det som vi skulle være uileten. Hette det som skal eikjenne okkon. Ja. Innan gømslur av miskunnen, gøsko, lydeleti av sinne. Eimjugløyge, leng med og bere iver vi hver øren, fyrirgjava hver øren, hvis onker er kære male med nøkron. Så er det som regel møte til her. Lett helt å fære. Ikke at han så at du er nødt til å svære fyr der, hvis støvan krever til. Enda en som Kristus fyrirgav tikkun såles østen gjer tid, vi leser vi her vers 1. Og oppom ødlese ting, letest og i velvild. Velvild er av sjálfiskur kærløyge. Oppom alt, framom alt. Det vil si framom innangomsler av miskunnen, framom gøsku, framom lydleti av sinne, framom eimjugløyga, framom lengmau, framom a bera iver vi hver øren, framom a fyrtja hver øren. Oppom ødlese ting, letest og i velvild til sannan kærløyga. Som band fullkommenløygans. Det band, det vil si at alt hittir kom på plass, så kan et band bindast lukka som en sløyfa. Nå det fullkommen. Hvis du hever lettet det i velvild, det at velja og av sånn vilja øren vel. Og vilja øren bæra vel. Omgang de vilja øren ilt. Så det band fullkommenløygans. Men det ikke en falsk kærløyge, det en sannur kærløyge. Sannur kærløyge. Det band fullkommenløygans. Og lete fri Guds råa og utikkara gjørstum, til hvers øysne tid du kattleier i øyne likame, og være tid takksamer. Halleluja. Lete fri Guds råa og utikkara gjørstum, det hender. Så du, ta i hese tingene vera søgd, så det nekka som progressivt, det ruttlar ut til en oppenbering som leggs det træt. Hvis jeg hette så kan hatta komme, Tog sier han framom alt detta, takk hetta træt.
Kjærs du? Fram alle disse ting, alt det som jeg nevner, så lät det ui velvilt. Og det band fullkomligans. Og ta du hever alt dette her, så kan fri og Guds råa og uttrykker hjärsten. Du fri. Det ikke som fordømer det. Guds ande, det ikke fordømende tankar, det ikke som skjeggvor og maura som bare vever opp, og du vet, det stender også i skriften at det godleis av angan fri. Og at det som hevaldan, som alla du bryter. Men vi som liva og så som vi øya liva, tar vi liva så som vi øya liva, så kan Guds fri råa og jakra hjärsten. Til kvørst til oss nere kattleie, vi kattleie til friar. Til friar, det stender i 4 Korint. Til friar og god kattlaukon. Og i øyne likame, til hvordan vi tar vi kan annan gjøre, og være til takksamer. Så sier han også i vers 16, «Let i år Krist byggva uitikkun rujeliane, og i öllum visdomme, år Krist til öllansara læra, öll nytestamentliga og bibelska læran som holdt, byggva uitikkun rujeliane, og i öllum visdomme, lærande og anminnande hver annan vid salmon og lovsalmon og andlinsångon, syngjande vi nøye uitikkara hjärstun til Herrans. Halleluja. Og hva som helst til gjerre, og i åre etla gjerninge, gjerre alt i Herrans Jesu navne, voidande tøtjer til Guds og fægersins vi honom. Halleluja. Takk og lov. Hikk. Og i fjallapratikene, i fjallapratikene sier Jesus skjeiferer, men jeg sier til det er hårst, men jeg sier til og da byrjar vi bøynhøren rattvises krøvun, og da kjenta, men jeg sier til det at elska. Da byrjar vi til vårt tonn fyrir tonn og eia fyrir eia og alt det rattvise, bøynhør rattvise, ja? Og så enda da vi halleluja. Jeg vil ikke fyrrøyga meg til enda parsten. Hvordan det? Ja. Ja, hikk. La meg lese i enske King James. Det er gengi ut fra til Jordan. Det er gengi ut fra til Kilja, sindra enskun. Jeg har annars skrivet her opp, og jeg kan tekka det jøkken i enske King James, vi har lesa det her. Matteus 5, fra Nujan. Whosoever therefore shall break one of these least commandments and shall teach men so, shall be called the least in the kingdom of heaven. But whosoever shall do and teach them, the same shall be called great in the kingdom of heaven. For I say unto you, at the first of all, for I say, but I, så at han sier han, but I say, but I say, but I say. At the first of all, for I say unto you, I say, that except your righteousness shall exceed the righteousness of the scribes and Pharisees, ye shall in no case enter the kingdom of heaven. Så nummer 8 til righteousness, plain hard deeds. Til at fariseerne var bøynherrer, tar jinko bøynherst etter at halta, hatta og hatta og hatta. Hvis det ikke bare halta, hatta, men ikke bare til at man får lengt vujere. Hvordan kunne vi få lengt vujere enn fariseerne? Vi gjøre rett, men ikke bare av en lovarkrave, men av sånne hjärsta og av sånne kærløyga til Guds, som bare vit førfire, som endurfødt og har Guds anda byggvand i øyakon, og som kjenner Gud og elsker han og gengur i andan. Vi kunne til, nesten åttan av hoksunda,
uppfylla lovna. Ikke bare uppfylla henne, men i kærløyga til Guds og i kærløyga til nastan. Ikke bare halda lovna, men enn ta sina gøsku og miskun og kærløyga. Og i okkara rattvisesverskun. Så løsne at det er ikke bare rattviset, det kommer ikke opp til testrikene, men det er for lengt opp om. Nummer 2, vers 21. Ye have heard that it was said by them of all time, Thou shalt not kill, but whosoever shall kill shall be in danger of the judgment. But I say unto you, that whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of the judgment. And whosoever shall say to his brother, Raka, shall be in danger of the council. And whosoever shall say, Thou fool, shall be in danger of hellfire. Nummer 2 anger and words. Ja, anger and words. At her måste du få styr på. Men her sier han, whosoever is angry with his brother without a cause shall be in danger of. Bibelen så Dahl og Victor sier, Dahl sier hvordan han som vrøyer i brøver sin, han sikker. Men King James sier, vrøyer i brøver sin utan grunn, han i vanta fyrir. Tog at Guds ord gjer mon og Guds hjärsta. Han var et kvøy. Kvøy det blåst ytler. Om det var i hætter og i satanist holdslitt hætter til mor og til drepande. Godlig vrøye. Hon dømande og rønsande til en høylaver eldur. Ta det godlig vrøye. Det ikke drepande. Det setter noen ting på plass. Det dreper noen ting, men det dreper ikke mennesker. Det rønser mennesker. Det månerne tog. Nummer 3. Det første var righteousness, plain hard deeds. Nummer 2, anger and words. Nummer 3 motive of the heart. Sier du? Righteousness, plain hard deeds. Så det the words you speak. Så det motive of the heart. Til nummer 3. Lett å lese det. Ye have heard that it was said by them of all time, Thou shalt not commit adultery. But I say unto you, that whosoever looketh on a woman to lust after her, hath committed adultery with her already in his heart. Tu det motive of the heart. Hvis du hever tar tankarna i hjertan og hyggur og driver hår i hjertan, så synder du i hjertan. Tu før Jesus syndena, han åpenberar syndena, avdugar han utan og fra, til tungene, og så til hjertet. Han forvojar inn. Sars du? Vi da ser righteousness, plain hard deeds. Nummer 2, anger and words. Nummer 3, motive of the heart. Så det 4. Til love, men conditional. Ikke outrata, men treita. Og et slag av kærløyga, men allukal det kærløyga. Nå begynner det her. Sars du? Jesus lærer her, og han fører det hele fra Gamla testamentet iver til. Det akkurat som en brygg, han viser hva loven sier og imot til å genka i andan. Å genka i andan. Ta vi nu endefødt, hvordan vi tar gjerda. Ta det en annen lov, ta det band fullkommenløygan som velvilt. Jeg selv skulle sannur kærløyge, ektaver kærløyge, som god hever. Som god myndar ut her, og djevert her. Som du så kanst liv i, og øyre liv i. Det andans haksta frukt. Og hever du det ikke, så kanst du heva nøygaver i ditten datten, men du skal tømmer, du en klinkande bjettla. Du kan hava tungetal og alt det til kjenne løndarmal og være så vysor, men hvis du ikke hever velvilt, så det ikke. Det lærer 4:13 nokon.
Ta fjärra till conditional love. Ja, hygg. Tui at hygg, ja, lät mig läsa det. Fra vers 31. It hath been said, whosoever shall put away his wife, let him give her a writing of divorcement. But I say unto you, that whosoever shall put away his wife, saving for the cause of fornication, til undantidje fyrir grund siloisis, causeth her to commit adultery, and whosoever shall marry her that is divorced, committeth adultery. Her sier han atter, but I say. Så at hette rattvise, men her eitt undantak. One acceptable exception. Det viser til at hette bøynhør rattvise, men her kærløyge og nøye ut at her et undantak. Tog blir kærløygen å skynda fram og jøgna til. Ja. Og til Guds kærløyge, til tan sækleisa, hugsa der til. Tan sækleisa tan som ikke drar hår, men som blir driven hår i møte. Han får en chans. Han får en chans. Hårboken til hårran. Tan personen må bare vende om. Men tan som blir svitjen og mister sin merka, han kan få seg en annan og gifta seg oppatur, ta i ui, grunden til skilsmissena var siløysen, og han var han sækleisen. Så hette conditional, og hette conditional love. Hette kærløyge, men treit av vår kærløyge, som byrjar skoene tjøkkenen. Vi får vi til punkt 5. Til vers 33. Again ye have heard that it hath been said by them of old time, thou shalt not forswear thyself, but shalt perform unto the Lord thine oaths. But I say unto you, swear not at all, neither by heaven, for it is the throne of God. No, for it is God's throne. Nor by the earth, for it is his footstool. Neither by Jerusalem, for it is the city of the great king. Ja. Her har vi skriva nummer 5. Fear of God and love to God in the midst of all else. Ja, fear of God. But I say to you, swear not at all. Hvor skal du ikke sverja? Tog jeg vil tekka god til vittne. Og det vil jeg ikke gjøre. Tog jeg at hver vidt. Vi skulle ikke swear not at all, neither by heaven, for it is God's throne, ikke ved himmelen, nor by the earth, det vil si vi angår å gjøre helter. For it is his footstool, neither by Jerusalem, for it is the city of the great king. At det viser Guds øtta. Og hva vil du ikke sverja? Ja, men du så løytel. Du kan ikke gjøre godt for tog år ved Sverige. Du varst ikke hva du øyer i morgen, eller hva du erst i morgen. Du må bare kvile i hånden. Du er ikke god. Så at nummer 5 fear of God and love toward God in the midst of all else. Så kommer nummer 6. Sagt, han sier, ye have heard, but I say. Ye have heard, but I say. Han byrjar bøynharst, fra lauargjerningon til røy og år, men han skildas under vi hva det et motiv. Gjerst det åttan grunn, så du i vanda for daumen, eller for ranen. Men gjerst det vi grunn, det vil si rettvisare grunn til Guds eion, så det ikke vanda for noe som helst. Jesus var ikke vant for noe som helst, han var røyer, eller Peter, eller Paulus. Du tar bardust
Guds ande kom över Paulus ta han kallade Elimas ett djävulsens barn. Och gjorde han blind. Paulus gjorde han inte blindan. Guds ande virkar i djöpnan. Men så låt han ju i vröje. Ja, i heiligare vröje. Det är Guds vröje. Iver önskap. Så det är östen till. Det måste du skilja. Och då skilja mittlen. Det är demonerna. Så kommer han till det kända. Ja. Han förvåjar till hjärsta motiv i nummer 3. Och så börjar det lyckas kärlöka i 4, men till 3. Det är ett undantag och allt det där. Till lovaren är herra år, men Gud är ett undantag. Kvui? Till han skilur. God är inte steinrunden. Han skilur till, ja men hesen säkläser. Han blir skiltur. Ja men han blir skiltur fra. Ja men han skiltur. Han blir skiltur fra. Och ta skilja fariserna för ju inte. Han skiltur. Han kommer runt ifrån honom. God då så jag det här visst inte då. Tack och lov att han dog här. Så nummer 5 till kärlek till Guds från en människa och Guds ötte och viring och sucha till han är kan inte rysa på om bara ett människa. Är för sig Sverige att det är inte god. Och så Sverige till att säga att är för att göra gott för ditten datten. Vad säger Jakobs brev Jakob? Vi är inte där i morgen. Vi skulle säga att vi så god vill och vi leva. Så skulle vi göra hatt och hatta. Vi är inte där i morgen. Så vi skulle vara eimjuk och lytelaten och vis och kvila i Guds handen og lette han bergast okkara bardigar. Nummer 6. Jeg har låt nummer 6 om til nummer 6 skal komma til. Nummer 6, ja. Vers 38. Matteus 5, 38. Ye have heard that it hath been said, an eye for an eye and a tooth for a tooth. But I say unto you, that ye resist not evil. And whosoever shall smite thee on thy right cheek, turn to him the other also. And if any man will sue thee at the law, and take away thy coat, let him have thy cloak also. And whosoever shall compel thee to go a mile, go with him twain. Give to him that asketh thee, and from him that would borrow of thee, turn not thou away. Allt det här. Till det var hörst att det var sagt eja för eja, ton för ton, till Moselöv. Till rattvise. Du gjør dette for meg, du drapt her, og så drep jeg atter, og du slås, jeg slår i atter, og ja, men han gjør det hatta, du kunne jeg gjøre hatta. Det er ikke avrattvise. Men det fører ikke til noe godt. Det fører bare til mer øyelegging. Så Gud vil lære, eller Jesus lærer oss å fære vågjere. Og hva sier han? Vi skal ikke gjøre motstå mot ytlån. Hvis ankurs lærer oss å høyre venga, vent han bare hin vi. Lett han bare slå det hin øysene. Du vet, og bare få det bare i deg. Og færre så vågjere. Og lett det bare være færre. Gløym det. Og ikke svære at vi nøkron. Så det kjenta. Att det var love nummer 2, kärlek nummer 2. Så det kärlek nummer 3. Kommer inte kärleken, så det mer kärlek, så det han högste kärleken. Och det gången från rättvise till in i sanna kärleken. Vi kan säga från Moselöv in i andans löv. Kunde vi säga. Det virkar så. Det lyser det. Vers 3-4.
Ye have heard that it hath been said, Thou shalt love thy neighbor and hate thine enemy. Han citerar Moselov. Det satt i Guds år. But I say unto you, sagst du, Moses sier, og i 5. Mosebok, Deuteronomium, at Herren skal røysa deg opp en profet mer lukan. Han skulle til høyre. Her han profeten kommet. Han citerar Moses, men jeg sier han så. Han sier ikke til skriva stendet, men han sier, jeg sier Jesus. Tog at han talar her Guds ord, tog han god. Han Guds profeter, den største profeter nekran tog. Større enn Moses. Ye have heard that it hath been said, Thou shalt love thy neighbor and hate thine enemy. But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you. Så det heter totale kærløyde. Do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you. Be for time som møgnforskningslige bruka tikkun og ætsøkja tikkun. Skulle be for time som ætsøkja tikkun. Hugsa der til. Kvoi? That ye may be the children of your Father, which is in heaven. For he maketh his sun to rise on the evil and on the good, and sendeth rain on the just and on the unjust. For if ye love them which love you, what reward have ye? Do not even the publicans the same? She'll no angst, come on. And if ye salute your brethren only, what do ye more than others? Do not even the publicans so? Så sier han, be ye therefore perfect, even as your Father which is in heaven is perfect. Hva lauser vi velvildena? Hun band, fullkommen løykans. Band. Her du fullkommen, ta du gonger inn i hendan kærløykan at verilig elska tunnar fudgjendar. Det som gjeras seg til tunnar fudgjendar. Det det som God vil, og ta vi gjera det, så ræver Guds frier i okkar hjertun. Og ta vi gjera det, så har vi Guds natur. Og en av det som søkja okkur, det gjørte Jesus. Han ber for dem som hadde hongt han på krossen. Han ber god feir fyrirgjød dem. Du visste ikke hva det gjørte. Stefanus, som i samme hjertalega som Jesus, han sier det samme, da han ble støyna av jødene. Men han taler i sannløygan til tåre åren, og tar helt det av det rævlig. Tar av helt det han vil øndan. Men det var ikke så. Han pojka etter og sa at det var tid som krossfest av Jesus. Og tar fingar stink og hjärsta. Hvor fingar stink og hjärsta? Du tar hadde et ønt hjärsta. Det var ikke ønt av hånden å si at det var bare sannøyt. Stefanus var ikke en ønt med. Mer han der støyna av han her, og med han dør, så ber han god feir fyrirkjødan. Det er ikke en ønt med. Men han talar lukka som Jesus. Jeg tog ut, og jeg hyklarist, rønt og bønt. Det gjørs du, da du kjenner Guds ord, og ganger vi gode, og til det som jeg ville bare kom til mun nå, at jeg skulle lese. La meg lese det atter, og ta seg ut fra. Nu har vi så gjørst det, nu får jeg enda. Til Mika 6:8 atter. For he hath showed thee, O man, what is good, and what doth the Lord require of thee, but to do justly, and to love mercy, and to walk humbly with thy God. First King James.
Nu får telefonen bli full. Jag tar sig en timme. Helt otroligt alltså. Hur tog gånger alltså. Det är det som man vi. Mika 6:8. Han är väl sunt här och med vår kvar är gott. Och vad kräver Herren av här? Utan att göra rättlatligheten. Och att älska miskunn. Och att gänga ej mjukligheten vid den gode. Gör rättlatligheten. Älska miskunn. Och gack ej mjukligheten. Ej mjukligheten vid den gode. Herre, takk for dette året. Takk for dette her har du givet meg etter av nødjon. Lukas nu gass meg at her, først da jeg var anstøkter i 50-ån. Det var alt det her kom til mun. Akkurat dette verset her, da jeg førte til Hetland, så ble døpter i Hetlandet, og i julemanna i 55, og Jack mektiga nær vidt her, herre, og virka i her, av gøten i her. At du givet meg etter at her, og takk for det, herre, at dette vil du gjøre okkon, at du minner okkon også, at dette er det som du vil, at vi elsker miskunn, at vi gjør rettvise, gjør rettlatligene, og genga mjukligene vidt her, og i eimukt. Halleluja. Lær okkon dette, og minner okkon også her, og halt okkon ui tunne kærløyga, ui tunne miskunn, ui tunne nøye. Og i Jesu navn. Amen.